want the real reason, or you want the fake one? Noen fortalte meg at kunsten jeg rev med ikke var verdig til å være på en galleri, og det fikk meg til å bli irritert. Og den personen gikk på skolen, så jeg bestemte meg at jeg skulle søke på denne skolen, bare for å... Også fordi jeg har lyst til å bli bedre til å gjøre det jeg gjør. Gjenskape hva jeg vil, på en måte. Som jeg vil. Jeg har lyst til å drive med kunst, og forhåpentligvis kunne reise rundt verden og ha galleriutstillinger og... Ja. Just do it. Put a Nike logo.